Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en, og velkommen til Rindalen! Rhin er jo Vest-Europas største elv, og er 1233 km lang. Den starter i Sveits, og renner ut i Nordsjøen i Nederland. Vi skal kjøre nordover Rindalen, fra Rydesheim og til Koblenz. Dette er en av de vakreste strekningene langs Rhin og befinner seg på UNESCOs verdensarvliste. Strekningen er 65 km lang og utmerker seg blant annet med at det ikke finnes en eneste bro over elva her. I Rydesheim var det en del veisperringer som medførte at vi måtte gjøre noen egne veivalg, uavhengig av hva GPS-en sa. Og det medførte jo selvsagt at vi kom i det uføre her. Greier du ikke komme hjem her? Vi kom oss helskinnet gjennom Rydesheim, og nå kjører vi opp bakkene ovenfor byen, for vi skal ta en titt på det monumentale byggverket her. Her er Niederwald-monumentet. Det ble sett opp av keiser Wilhelm I for å feire seieren i den fransk-tyske krigen, som varte fra 1870 til 1871. På toppen av statuen så ser vi Tysklands stolthet Germania, som holder den tyske keiserkrona høyt hevet. Det er en fantastisk utsikt over Rhinen herfra. På andre siden av elva så ser vi byen Bingen. Det her må jo være den ideelle plassen å ta med seg kjæresten på date, eller? Vi har bestemt oss for å kjøre på vestsiden av Rhin på vei nordover til Koblenz. Og det betyr at vi er nødt til å krysse elva. Det finnes jo ikke noe brue å kjøre over i nærheten, så da får vi ta ferga over. Vi har kommet til en liten småby som heter Bakarak, og her er det veldig mye folk. Vi står nå på en bobilplass, og her er det snart fullt nå. Klokka er bare 3 på ettermiddag. Og vi snakker om slutten av september, og vi snakker om 25 grader varmt. Det er et herlig temperatur her i Rindalen. Rhin trafikkeres jo av veldig mye båter. Mens vi sitter her nå og har utsikt over Rhin, så ser vi jo både turistbåter og lasteskip som kommer kjørende både opp og ned. Og det må sies det er vesentlig forskjell på farten om du kjører opp Rhin kontra du kjører ned.
middelalderlandsbyen Bacharach fra tidlig på 1200-tallet. Tar man en tur innom her, så man sikret sin daglige dose med bindingsverkshus, bymurer og brostein. Landsbyen har ca. 1800 innbyggere, og hovednæringen her turisme og vin. Nettopp. Ferden vår går videre nordover i Rindalen. Foruten de mange pittoreske landsbyene, så finnes det over 40 slott og festninger langs denne strekningen av Rhin. Og så det jo litt fascinerende å se på all båttrafikken som passerer. I Koblenz møtes Mosel og Rhin på das Deutsche Eck, altså det tyske hjørnet. Her finner vi statuen av en gammel kjenning, nemlig keiser Wilhelm den første. Plassen og statuen ble etablert i år 1897, som faktisk var etter keiserens død. Vi bestemte oss for å ta kabelbanen opp til Ehrenbreitstein, som den største bevarte festningen i Tyskland. Herfra skal det visst nok være en storslagen utsikt over byen. Close your eyes, hear the voice within, calling this heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live you gotta die. Breathe in, breathe out. Og her ser vi at Knaus campingpark ligger veldig sentralt til, på andre siden av Mosel i forhold til das Deutsche Eck. I høysesongen så går det passasjerferge fra campingen og til det tyske hjørnet. Moseldalen ligger i nærheten av grensen mellom Tyskland, Frankrike og Luxemburg. Dalen går fra Koblenz og til byen Trier. Her har det blitt produsert hvitvin med høy kvalitet siden 1800-tallet. Men det har pågått vinproduksjon her helt siden romertida. De bratte dalsidene gjør at det kommer mye sollys til druene, som gir dem ekstra gode vekstforhold, og følgelig så det et ideelt område å produsere vin på. Something
Vinranka, Moselelva. Jeg tror jeg leste at det skal være sånn type 102 vingårder på Moselarmen. Det på en 15-mils strekning, da. Så det ligger jo rimelig bra tett. Vinrankan ligger jo på nordsida her. Det handler om sol og sikkert nok litt jordsmonn, og det sikkert nok mye kalkholdig skiferstein oppi her også. Det liker jo vinstokkene veldig godt, for da vokser de langt utover for å få nok næring. Det er jo Moselvin, ikke sant? Kommer herifra. Det er ikke bare her de dyrker Moselvin, faktisk. Det gjør de også i Frankrike og Luxemburg. Disse områdene der. Der kommer toget og kjører forbi også. Something's changed, you can see my face in the crowd. Det er flere landsbyer som er verdt å besøke i Moseldalen. En av dem er Bernkastel-Kos. Bernkastel ligger på ene siden av elva, mens Kos er på den andre. Dette er en såkalt dobbeltby, for når det ble bygd bro over elva her, så ble disse to byene slått sammen til en. Vi valgte å besøke Bernkastel, og der fant vi nye varianter av de her husene igjen. Ta deretter første vei til høyre. Vi reiser videre oppover Moseldalen, og planen i dag er å finne oss en vingård hvor vi kan overnatte. Riesling-drua står for over 60% av vinproduksjonen i Moseldalen. I området her så produseres det over 1 million flasker vin per år. På vingården Fighten er det plass til 40 bobiler med alle fasiliteter. Her tilbyr man vinsmaking, mat og drikke. Da er vi ferdig med Moseldalen, så nå drar vi videre til Luxemburg.
nærmer vi oss slutten på vår Tysklandsreise. Vi måtte dog en tur innom havnebyen Wismar, som ofte blir betegnet som en skjult perle med de mange forseggjorte fasadegavlene. Denne Hansa-byen ligger også på UNESCOs verdensarvliste. Tyskland har overrasket oss veldig positivt, så vi skal tilbake. Så heng med, så får du se hva som skjer.